Som landets president, men spenningen fortsatte inn mot helgens valg, og det bringer mørke skyer for Macrons politiske prosjekt. Og med meg nå ny korrespondent Simen Ekern. God dag, Simen. God dag, dag. Du var i Paris i går, du. Ikke for å dekke valget for så vidt, men fordi du havna i flykaos. Ja, det tok kanskje en tid, og så skjedde jeg på overgang.
var TV 77. Ta så film av gangen, ta sånn små stykker.
Don't need nobody else, no girlfriend, no. Not gonna take it so dark, you fucked me years ago. Higher